Jeg kommer til å fortsette der jeg slapp og alt jeg har sluppet, og servere mine ting og hva jeg har tenkt ut siden sist. Sånn er det når mitt navn står på plakaten i liten skrift. Dere vet hva dere får, men dere får det aldri sånn som dere hadde tenkt. Jeg er, som dere forstår, komiker. Eller deltidskomiker. Og jeg har, som noen av dere kanskje har fått med seg, hatt en også begrenset karriere så langt. Det har jeg snakket en del om. Det er stort sett det jeg har snakket om. Opp gjennom de 3 årene jeg har drevet med dette her. Ordene har forandret seg litt, men jeg har ikke forandret meg noe særlig. Karrieren har stått stilt, og det har jeg også. Jeg tror det eller ei, men det har jeg tenkt å gjøre noe med. Sånn har det vært hele veien, egentlig. Jeg har tenkt å gjøre noe med det i 3 år nå. Og resultatet ser dere her fremme på scenen. Men nå tror jeg kanskje jeg har funnet nøkkelen som skal til for å åpne døra til rommet der jeg kan drive som en stand-up-artist også på, i arbeidstiden. Det var jo en uvanlig blomstrende setning. Det er sånn er det av og til. Altså, når du åpner munnen, så er det ikke lett å vite hva som kommer ut. Folkens, jeg tror jeg har gjort en alvorlig feil i min utforming av program som komisk artist. Jeg har lagt for mye vekt på kvalitet, innhold og originalitet, og for liten vekt på merkevarebygning. Jeg har ikke tatt hensyn til merkevaren Eivindsalen. Så det er der jeg har tenkt å sette inn støtet i dag. Satse på min egen merkevarebygning. Merkevarebygning. Altså, jeg synes ikke dere skal være så stresset om ikke alt blir uttalt helt korrekt her fremme på scenen. Altså, det er tross alt et komisk show. Og ikke et norsk kurs. Ja. Hvem vet, kanskje er det også en del av min merkevarebygning at det skal være litt feil. Det trenger ikke være så korrekt hele veien. Men det vil også gi meg dekning for ufrivillige feil som også vil komme. Altså, vi kaller oss Black Sheeps. Og det er fordi vi vil skille oss ut fra alle de som bøyer seg ukorrekt.